Takk. Jeg har valgt å kalle mitt innlegg en vakker tanke. Til å begynne med så vil jeg gjerne takke Ulf for invitasjonen til å si noe her. Jeg må understreke at jeg har ikke noe offisielt forhold til Wikipedia. Det er det ikke mange som har. Bortsett fra kanskje Jimmy Wales og de som er ansatt i San Francisco. Men jeg er her fordi jeg liker å skrive på Wikipedia, og særlig på den engelske versjonen, og fordi jeg har talt og skrevet Wikipedias sak i mange sammenhenger i de siste årene. Jeg begynte faktisk å jobbe med Wikipedia i januar 2002. Den engelske versjonen. Til å begynne med var det enkelt. Det manglet artikler i øst og vest. Og jeg skrev frekt og freidig om Ivar Aasen. Den kopierte jeg fra Encyclopedia Britannica 1911, som jo var frigitt. Kopierte jeg den over, la den inn på det engelske, redigert litt. Og der er det en lang, fin artikkel som jeg har skrevet. Så skrev jeg om Nansen, fordi jeg syntes det måtte være en artikkel om Fridtjof Nansen. Og så skrev jeg om Martin Heidegger, tysk filosof. Ikke fordi jeg vet noe som helst om ham, men fordi den var øverst på en liste over artikler det var henvist til, men som ikke fantes. Jeg visste jo ikke noe særlig om Heidegger. Fordi, så jeg visste at han skrev Being and Time, og at han hadde et forhold til Hannah Arendt og leflet litt med nazismen. Så da skrev jeg det. Det ble cirka en halv side. Jeg har ikke sett på den artikkelen, men den er lang. Og det er lenge siden jeg kunne bidra eller en gang skjønne hva som sto der. Og sånn er prosessen rundt Wikipedia, og jeg er klar over det. Jeg må hele tiden, når man snakker om Wikipedia, så for utenforstående så fremkommer dette her sånn, som noe som er litt skummelt. Det finnes en faktisk frigitt tegneseriestripe av Foxtrot som demonstrerer det. Jeg får bare prøve å fortelle hvordan det ser ut. Det er en far og hans sønn i slyngelalderen som står, og så sønnen sitter foran PC-en, så sier faren, hva ser du på? Wikipedia, sier sønnen. Det er det der helt kjempekule nettleksikonet hvor brukerne kan skrive og redigere. Det er helt fantastisk. Så sier faren, jaha, og så sier sønnen, følg med nå, skal jeg vise deg. Sett at du vil vite noe om vortesvin. Ja, og så lener faren seg ned seg på skjermen og sier, er det et bilde av søsteren din? Ok, så der har vi jo noe av problemene med Wikipedia, ikke sant? Så det er ikke bare formen, men også fremstillingen av Wikipedia kan virke noe fremmed. Det er en masse høytflyvende ord. Altså dette er med om at man skal lage en kunnskapsbase for hele verden og sånne ting. Jeg jobbet en gang på BIs IT-avdeling, og da hadde jeg en sjef som het Erling Iversen, og han pleide å si hver gang liksom kom sånne store, spenstige ord, særlig fra folk som gjerne ville gjøre noe dramatisk med teknologi, at han sa at ja, det var jo en vakker tanke. Og med det mener at dette her var en relativt liten sjanse for noensinne ville bli implementert. Men for meg så er jo Wikipedia nettopp en vakker tanke. Og det er en tanke som er i ferd med å realiseres langt bedre enn de fleste kunne forestille seg den gangen det startet, og i alle fall langt mer enn mange andre som har de samme ambisjoner liker. Jeg har faktisk en gang i tidlig wikipedisk alder så fikk jeg en stjerne på mitt brukerområde, fordi jeg hadde bidratt til den norske Wikipedia, og det var fordi jeg bruker tvangsarbeid, jeg la mine studenter redigere Wikipedia. Sier som en del av mine kurs, jeg har studenter innenfor teknologibruk på BI, så sier jeg at dere må lære dere hvordan dere skal forholde dere til kunnskapsproduksjon i en digital, ikke geografisk verden. Og da er det faktisk å lære seg å redigere Wikipedia et veldig, synes jeg, mye bedre måte å gjøre det på enn å sette opp noe eget forum eller la dem skrive artikler sammen eller sånne ting. Så det jeg sier er, gå ut og registrer dere, skriv, fortell meg hvilke artikler dere har redigert og skriv et refleksjonsdokument etterpå. Og det har generert en del artikler på norsk Wikipedia og på mange andre Wikipedia. Jeg tror vi til og med begynte på i Nepal. Vi hadde en student derfra denne gangen. Og studentene får da karakter, selvfølgelig. Ikke sant? Basert på hvor mye de skriver og kvaliteten av det de leverer til slutt. Erfaringene er interessante. De fleste synes det å redigere Wikipedia er en artig ting å prøve seg på. De fikser litt her og der og skriver kanskje en artikkel om det lokale fotballaget eller stedet de bor eller noe slikt. Det er den typiske. Ikke sant? De dypper tærne nedi, og så gjør de ikke noe særlig mer. Jeg tror ikke det er teknologien i seg selv som er et hinder for å gjøre det. Jeg tror det er rett og slett at man føler litt sånn ærefrykt om for ansvar og bidra til kunnskap. Det er veldig sånn at kunnskap er noe som blir sett på som noe som skal fremstilles av eksperter, og som skal kontrolleres og så videre. Og det er ikke slik kunnskap fremkommer. Det er ikke det som er kunnskap.
Og det som er interessant er jo at den redselen de måtte ha for at kvaliteten ikke skulle være høy nok, oppveies av de fleste ganske fort, fordi de kommer i interaksjon med andre skribenter. Gjerne sekunder etter at de har lagt inn sin første artikkel. Og nå er det ofte sånn at den da kommer som en ganske sånn avkortet sak som sier at dette er ikke bra nok, ferdig med det. Men folk har jo også opplevd å lagre en artikkel, sånn mellomlagre, ikke sant? Og så går de og tar seg en kopp kaffe, og så kommer de tilbake og begynner igjen, og da er det noen som allerede har skrevet den ferdig for dem. Så, ja. Men for andre studenter jeg har hatt, så er det ikke flertall, men noen på hvert kurs, så blir Wikipedia-redigering inngangen til en forståelse både av ansvar for kunnskapsfrembringelse. For eksempel hadde jeg en student som klarte å fremskaffe ny kunnskap om en liten del av norsk krigshistorie, gjennom at han begynte å skrive på Wikipedia, kom i kontakt med andre og laget en bra artikkel. Men det er også man skaper en forståelse for hva det vil si å jobbe innenfor, altså med en gruppe mennesker som man bare kjenner digitalt, samlet om å fremstille noen ting. Det er et litt sånn forslitt engelsk uttrykk som heter community rundt dette her sånn. Ulf Larsen og jeg for eksempel, jeg har brukt denne her som eksempel en del ganger, men jeg synes det er morsomt allikevel. Vi skrev en kronikk i Aftenposten sammen for noen år siden, uten noensinne å ha møtt hverandre. Kjente han bare gjennom bokstaver. Og så fikk vi da antatt denne kronikken, og da ber Aftenposten om et bilde og en yrkestittel og sånne ting, og jeg sendte jo inn det, eller de hadde det allerede, og så kommer et bilde fra Ulf, og så står det at han er da overstyrmann på Bastøfergen, eller hva det nå heter for noen ting. Og jeg tenkte, ok, det er ikke noe galt med å være det, men det viser altså at det sitter kunnskap også på alle steder enn der man tradisjonelt forbinder med det. Og så tenker vi, er det noe nytt? Men det er ikke det. Hvis vi går tilbake til det beste leksikonet som finnes i dag, eller i hvert fall den beste ordboken som finnes i dag, så er det Oxford English Dictionary, som ble startet i 1870. Jeg husker ikke tallene helt, men jeg tror den første utgaven kom sånn rundt en gang mellom 1910 og 1911. Ble startet i 1870. Igjen, så vidt jeg vet. Og Oxford English Dictionary skal inneholde alle ord i det engelske språket, og den skal inneholde en definisjon, og den skal inneholde en etymologi, som vil si at man er nødt til å vite når ord ble først brukt. Og hvordan skulle man gjøre det? For det er en kjempejobb å finne etymologien til sånne ord. Og det gjorde man ved at man fikk tak i frivillige over hele England, i hele det engelske språkområdet. Og så hadde man ord som man trengte etymologien til, og så hadde man frivillige som gikk og så i gamle bøker og forsøkte å finne hvor disse ordene var. Og det var veldig interessant, fordi at redaktøren for Encyclopedia Britannica, han oppdaget da at det var stor variasjon i bidragsytere, noen som bidro masse, og noen som bidro bare litt. Og det var særlig en person, en lege, som sendte inn massevis av sånne oppdateringer. Disse oppdateringene ble for øvrig sendt inn på papirlapper, og en sånn papirlapp kalles en stubb. Og på Wikipedia heter jo en artikkel som ikke er ferdig ennå, heter en stubb, og det kommer direkte derfra. Det er den samme prosessen. Og denne legen vil jo da redaktøren for Oxford English Dictionary gjerne snakke med. Han klarte da til slutt å finne ut hvem han var og hvor han var, og det viste seg at han var sinnssyk. Han var en amerikansk lege som hadde kommet over til London, fått et eller annet anfall av sinnsforvirring, tatt livet av en person med kniv, tilfeldig forbipasserende, og blitt sperret inne på Dartmoor resten av livet. Og han var rik, så han hadde fått sitt bibliotek inn i cellen, eller han hadde et par celler. Og så brukte han hele sin tid på å sitte og finne ord i gamle bøker som han hadde. Okay? Jeg mener ikke å trekke noe sammenligning mellom Ulf og... men altså... Ikke sant? Ja. Men det viser i hvert fall to ting. Den modellen Wikipedia bruker nå er ikke slik en del som produserer leksikon tror, noen måte, altså noe nytt, det ble gjort for 100 eller 130 år siden også. Ikke sant? Og det er den måten, det er den fasen man går igjennom når man skal bygge noe opp. Da kan man bruke frivillige. Så er det klart, i hvert fall for meg, at Wikipedia kommer til å endre seg noe etter hvert som verket blir mer komplett, og det ser vi allerede på den engelske versjonen. Ok, hvordan ser så fremtiden ut? Det er mye vanskeligere å skrive for Wikipedia nå, i hvert fall den engelske versjonen, enn det var før. Hvis dere går inn på det første, er jo de fleste artikler er jo skrevet. Altså, det er vanskelig å finne et eller annet hvor du kan lage en helt ny artikkel nå, eller lite uoppdaget land igjen.
Og det andre er at kravene til hver artikkel, ikke bare i innhold, men også i form, er skjerpet. Du må ha et bedre språk, du må ha mye mer referanser, du må føle deg komfortabel innenfor en akademisk uttrykksform og referansekultur. Og så er det faktisk med et sånt lite sidespor, det er veldig forskjellig kultur fra land til land. Jeg har latt meg fortelle at i den japanske Wikipedia så er det relativt få redigeringer direkte. I stedet så er det lange diskusjoner i kommentarfeltet før man bestemmer seg at nå gjør vi en redigering av artiklene. Så jeg vet ikke om Norge skiller seg fra USA og det er sånn. Et annet eksempel, i dag er det mange firma, for Wikipedia er i ferd med å bli et sted hvor sannheten står. Altså, det er veldig vakkert å hentyde til garantert kunnskap og sånne ting. Har dere forresten rettet den feilen jeg påpekte for 5 år siden i Store Norske? Ja, var det en feil, ikke sant? Men det er faktisk i dag en rekke firma som redigerer Wikipedia. Jeg hadde en student som jobbet for et farmasøytisk selskap, og hun fortalte at de redigerte Wikipedia rundt omtalen av sykdommer og legemidler og den type ting. Og årsaken til det var rett og slett at det var en av de måtene de kunne få korrekt informasjon ut. Og de var hypernøye på at alt skulle være korrekt. Fordi at deres legitimitet ville forsvinne i det øyeblikket de la ut noe som var positivt for dem eller var feilaktig. Og de hadde også kommet opp i en situasjon hvor det var en rettssak hvor motparten la frem en utskrift fra Wikipedia som bevis for dommeren. Ja. Og de da i pausen gikk inn, redigerte den samme artiklen, så det sa det stikk motsatte, og la den frem for dommeren. Ja. Ja. Så fikk de jo da fortalt dommeren i hvert fall at du skal kanskje ikke helt stole på det som står i Wikipedia hver gang og til enhver tid. Så blir jeg av og til spurt av studentene, kan de sitere Wikipedia? Det er jo ikke lov i norsk skole å sitere Wikipedia. Og mitt svar er at ja, det synes jeg dere kan gjøre, men dere kan bare gjøre det i samme grad som dere kan sitere et hvert annet leksikon. Man siterer ikke et leksikon i en faglig artikkel. Unntatt kanskje i begynnelsen når du skal ha definisjon på et enkelt ord eller noe slikt, ikke sant? Ja, Encyclopedia Britannica definerer X sånn. Det samme kan man gjøre med Wikipedia, men så må man videre til kildene. Og der ser vi også at nå er faktisk Wikipedia i ferd med å gå fra å være det stedet man går for en introduksjon, til at hver artikkel blir en portal inn i litteraturen om det området. Og det er her den akademiske, hva skal vi si, tradisjonelt kunnskapsproduserende delen av befolkningen er nødt til å våkne opp. For det er den veien folk kommer. Og det her gjelder å forstå nettets dynamikk. Jeg sitter i styret i et firma som har en hjemmeside. Vi rekrutterer studenter for universiteter over nettet. Jeg presenterer det firmaet for mine studenter og sier hvordan kan vi gjøre vårt nettsted bedre. Og de ser på nettstedet, og så sier de dere kan ha en mye morsommere forside. Det kan legge, ja. Så sier vi, er du klar over hvor stor andel av våre kunder som kommer inn gjennom forsiden? Svaret er 0,86%. Jeg har ikke tenkt å legge tid og penger i den forsiden. Derimot så kommer folk inn gjennom søk. Og da er det klart, hvis man nå produserer informasjon som man skal legge ut på nettet, så er man nødt til å tenke på ikke hvordan ens eget nettsted ser om man får folk dit, men hvordan man hevder seg i søk, og etter hvert hvordan man, om man er den siterte kilden på Wikipedia. Fordi Wikipedia går fra å være introduksjon til inngangsportal. Og da må man være med på den portalen. Så da kan jeg da med en viss frekkhet si at kanskje det er på tide at fritt ord begynner å støtte frie ord, i stedet for å lage monumenter over frie ord, slik som man gjorde med Store norske leksikon den gang det ble støttet. Jeg tenkte jeg skulle fortelle en liten historie som jeg pleier å fortelle ved slutten av mine kurs. Det handler om England, rett etter at den engelske hær hadde blitt evakuert fra Dunkerque. Situasjonen var ganske desperat. Jeg tror dette var våren 1940, ja. Og for det som hadde skjedd var at man ventet en invasjon over slaget om Storbritannia var i gang. Man ventet en invasjon rett over kanalen hvert øyeblikk, og problemet var at all den tunge militære utrustningen lå igjen i Frankrike. Så man måtte altså ha kanoner for å kunne skyte på invasjonsstyrkene. Det man gjorde var at man hadde heldigvis kanoner. De var fra Første verdenskrig og fra Boerkrigen. De hadde sånne svære trehjul, ikke sant? Og hva skulle man gjøre da? Ikke sant? Man hadde jo ikke noe mer moderne, så da rekvirerte man en masse sivile lastebiler.
Og så huket man opp disse kanonene bak på lastebilene og dro dem ned til sørkysten av England og pekte dem mot kanalen og tenkte at ok, vi har dårlige kanoner, men vi er nødt til å bruke det vi har. Leste litt på Wikipedia i går faktisk. Sten gun, hvis du husker den der maskinpistolen som Max Manus skjøt med i den filmen. Den var faktisk laget som en respons der, sånn man måtte ha billige, lette å fremstille folkevåpen veldig fort. Ok, så tenkte man som så at det finnes en tradisjon i engelsk krigshistorie for å ha dårligere våpen, men å være bedre til å bruke dem. Særlig Napoleonskrigen. Franskmennene hadde bedre skip, britene var bedre til å slåss. De kunne skyte fortere. Han tenkte at ok, det vi er nødt til å gjøre er å bruke moderne teknologi og moderne måter å tenke på for å oppveie det at vi har dårligere våpen. Og det som fantes på den tiden var noe som het time and motion studies. Det vil si at man satt med en stoppeklokke og studerte hva folk gjorde og forsøkte å minimere hver bevegelse. Så er det mulig å bruke den der moderne teknikken der sånn til å skyte fortere. Så var det en konsulent som da fikk forelagt problemet hvordan gjør noe med dette her sånn. Og vedkommende studerte da et kanon, altså en kanon som ble skutt. 6 eller 7 mann som sto og jobbet på den kanonen. Og filmet det hele og forsøkte å finne ut, er det noen måte jeg kan få det slik at de klarer å skyte fortere? Og da så han noe ganske rart når han studerte den filmen. Og det han så var at rett før kanonen skulle fyres av, så var det 2 av soldatene som gikk opp i rett. De sto sånn. Og de sto der i sånn rundt omkring 10 sekunder. Og så begynte de å gjøre hva det var de skulle gjøre igjen. Ikke sant? Og han syntes jo det var litt rart, fordi altså, å ta 2 mann ut i 10 sekunder i den sammenhengen der, er et utrolig sløsing med tid. Ikke sant? Han tenkte at ok, det der kan vi i hvert fall eliminere, men kanskje jeg skal finne ut hvorfor det er sånn først. Så da gikk han og spurte sersjanten, ikke sant, som var sjef for dette kanonbatteriet, og vedkommende sa, vel, det er sånn det står i manualen, ikke sant, så ja, da gjør vi det på den måten, så kan han tenke seg at han har fulgt hierarkiet oppover, ikke sant, helt til han traff en oberst som hadde vært med i boikrigen. Og dro denne obersten, som for lengst skulle vært pensjonert, men det er en krig som han har fortsatt med, ikke sant, dro ham inn, satte ham i et rom med filmkamera, kjørte film og sa, ok, fortell meg hva som skjer her. Og obersten og gamlingen står der og klør seg i hodet, liksom, hva kan dette være for noe? Kjør filmen en gang til. Ja. Så kjører han filmen en gang til. Og så sier han, ja, jeg har det. Jeg skjønner det. De står og holder hestene. Ikke sant? Ja. Ja. Ikke sant? Det er altså slik at man brukte hester til å trekke fram kanoner, ikke sant? Og da må man holde dem i det skuddet går av i tilfelle de skal bli urolige. Jeg vet ikke om den historien stemmer, den er nevnt i flere artikler og sånne ting, men i alle fall. Så det var jo ikke noen hester der, ikke sant? De hadde jo brukt lastebiler for å dra de kanonene frem. Ja. Så jeg begynte med å vise til Wikipedia som en vakker tanke. En tanke som tvinger oss til å slutte å tenke på kunnskap, eller for den saks skyld friord, som noe statisk. Prosessen er produktet. Akkurat som et universitet ikke er bygninger, en menighet ikke er en kirke, en litteraturbevegelse ikke er et litteraturhus, men den diskusjonen som foregår der. En idé ikke er det papiret eller den skjermen det er uttrykt på, men den endringen i hjernevirksomhet og adferden avstedkommer. Skulle jeg uttrykke et ønske for fremtiden for Wikipedia Norge, så er det at den norske institusjonaliserte intellektualitet, det var et flott uttrykk, ja, aksepterer Wikipedia for det det er. Norges fremste kunnskapsbase og fremste kunnskapsprosess. Det mest brukte oppslagsverk i norsk skole, selv om det ikke er lov å bruke det. Ja. Og noe man bør støtte opp om og ønske velkommen. Kulturlivet og kunnskapslivet må i denne teknologiske overgangstid i stadig større grad velge mellom relevant fattigdom eller profitabel obskuritet. Med andre ord, du kan være gratis og alle bruker deg, eller du kan tjene penger og ingen ser på deg. Ja, det er det det betyr. Og da er det fristende å velge det man er vant til, fremfor det som faktisk blir brukt. Jeg skulle ønske, i den offentlige debatt vi i større grad snakket om, hvordan vi kan bidra til fremtiden, fremfor å forherlige en stadig mindre relevant fortid. Hvor gloriøs og trygg den enn måtte føles. Vi må rett og slett spørre oss hver gang vi forarges over en ny teknologi og en ny måte å gjøre ting på, hva er det egentlig jeg gjør?
Hver gang man føler seg fristet til å klage over at ting var mye bedre før, så bør man kanskje rett og slett stille seg spørsmålet, og det gjelder Wikipedia som alt mulig annet. Hjelper jeg til med å fyre av kanonen, eller står jeg og holder en hest? Takk for oppmerksomheten.